Hjertelig velkommen til søndagsforedrag den første søndagen i november her på Senter for studier av holocaust og livssynsminoriteter. Hjertelig velkommen. Hjertelig velkommen til dere som ikke fikk plass her i foredragssalen, som sitter i Gammelt bibliotek. Og hjertelig velkommen til de som følger oss et eller annet sted i verden hvor man er online. Slik er det nå, mine damer og herrer. Man kan følge disse foredragene, men det gleder oss at så mange har lyst til å komme og være til stede. I dag er det utgangspunkt i to ting. Det ene er den spanske borgerkrig, at det er 80 år siden det var slutt. Og så er det 80 år siden Hans Fredrik Dahl ble født. I den forstand at her på senteret så var det ikke unaturlig å gjøre en kombinasjon når Hans Fredrik Dahl, som har vært en produktiv og kontroversiell og aktiv samfunnsdebattant og historiker som har arbeidet på felt som HL-senteret har arbeidet med, og gjøre noe med ham en søndag i høst, og det gjør vi. Og samtidig så er det sånn slik at HL-senteret i flere omganger har markert den spanske borgerkrigen. Nå er det 80 år siden sluttet, men det har jo vært en start, og det har vært en slutt, og det er mye å gjøre på den spanske borgerkrigen. Før jeg sier noe mer, så vil jeg bare minne om, for det er sånn man aldri kan gjøre på tampen av et møte, for da skal man takke av. Vi har mye denne høsten. På onsdag så lanserer vi på nytt Oskar Mendelssohns storverk. Det er et lite seminar mellom klokken 12 og 16 her. Jeg kan bare si at Press Forlag har laget noe av det vakreste stykket bok jeg noen gang har sett. En nyutgivelse av Mendelssohn i ett bind. Den er virkelig lekker. Det er en murstein, men også faktisk en bok man kan jobbe med å lese. Så den kommer og lanseres blant annet her, og med en fest i Jødisk museum om kvelden. Det er et stort samarbeid. Så er det konsert hos oss om en uke. Da er det Sølve Sigeland på fiolin, Henning Landås Bratsch, Ellen Flesje cello. Programmet er Goldberg-variasjoner arrangement for stryketrio. Det tror jeg kan bli ganske flott. Og så vil jeg bare nevne to foredrag som vi har videre. Bjørn Vestlis kommer og snakker om sin nye bok, som dere har lest mye om, om to uker. Deretter snakker Anton Weiss-Wendt i Litteraturhuset torsdag den 21. Om nazistisk massekriminalitet og FNs folkemordskonvensjon. Og 24. november kommer Marte Michelet hit sammen med Torgeir Sæverås for å snakke om min metode, hvordan skrive om holocaust i dag. Og det er litt av hvert. Programmet finner dere bak der. Opplegget er som vanlig. Vi vil få et foredrag nå med Hans Fredrik Dahl, og hvor han tar utgangspunkt i denne nye boken som har kommet ut. Ekko fra Spania, den spanske borgerkrigen i norsk offentlighet. Det er Hans Fredrik Dahl, Rolf Wærenskiold, som ikke er her, professor i Volda, og Bernt Hagtvedt, som er i hjørnet der borte. Men dette er Dahls dag, slik at det er han som skal få lov å presentere funnene i denne boken og dette arbeidet dere har gjort sammen, og kanskje fortelle hvordan dere har arbeidet. Det vet jeg faktisk ikke helt sikkert selv. Så har vi som vanlig spørsmål og kommentarer, og så er det meningen at jeg skal snakke litt med Hans Fredrik Dahl her etterpå, litt om Spania og litt om hans mange tiår kontroversielle og aktive tiår i norsk offentlighet. Skal vi gi en big hand til Hans Fredrik Dahl? Ordet er ditt. Vær så god. Takk. Den kaffen har jeg bestilt. Er det din kaffe, ja? Ja, min kaffe. Ja, da, jeg trodde jeg skulle rydde den vekk, jeg. Skal du ha vann også? Nei, jeg skal bare ha kaffe. Ja, ja, ja. Spania er jo et deilig land. For en sol, hva? For en varme. 30.000 nordmenn bor der. Selvfølgelig. 3 millioner europæere bor i Spania fordi det er så vakkert, det er så varmt, det er så lyst. For 80 år siden så var det ikke sånn. Da skjøt folk hverandre. Det var risikabelt hvis det overhovedet var lovlig å reise til Spania. Og folk sto mot hverandre i en borgerkrig, som jeg da skal forsøke å si noe om i det vi da ser denne boka, Ekko fra Spania, som utgangspunkt for debatten her. Hvorfor var vi, altså deres foreldre og deres besteforeldre, så opptatt av Spania? Langt borte, appelsiner, sol, ja, dere forstår, langt borte og eksotisk, men allikevel veldig nær. Og den spanske borgerkrig
fra 1936 til 1939 blitt kalt generalprøven. Generalprøven på hva? Selvfølgelig den annen verdenskrig. Det var da den sluttet, så begynte jo en ny verdenskrig. En skikkelig verdenskrig. Og et halvt år etter at Franco etablerte et diktatur, et varig diktatur i Spania, så invaderte jo Tyskland Norge, og vi fikk den norske krigen da 1945. Så det en direkte overlapping i begivenheter, og jeg skal si litt mer om det. Det en overlapping også når det gjelder mennesker. Den spanske borgerkrigen det jo skrevet ufattelig mye om. Og kjære venner, da vi satt oss til og laget en liten bibliografi, hva vet vi egentlig om den spanske borgerkrigen, så det en overveldende litteratur. Det og jeg behøver bare nevne en stor bok av Jostein Moen og hva heter det, hans kompanjong, som heter De tusen dagene. Tusen dager var til denne krigen, borgerkrigen. Og det altså historien om den spanske borgerkrigen, og særlig da Norges rolle i den, som kom for 8 år siden. Den kjempegod. Så det en kjempegod bok, naturligvis av en kjent britisk historiker, som har skrevet den store boken om det spanske borgerkrigen, som på 1000 sider sier alt som skal sies. Alle mennesker presentert, alle parter, alle regioner, byer, dere forstår, det har jo et sterkt regionalt aspekt med denne krigen, og den selvfølgelig skrevet. Anthony Beaver har skrevet den militære siden av den spanske borgerkrigen. Dere vet, han som har skrevet om den andre verdenskrigen og krigen både her og der. Anthony Beaver har også skrevet om den spanske borgerkrigen. Hva var det med den, og hvorfor var den så engasjerende og så blodig? Det mangler også, det massevis andre del. Skal vi si, bøker om dette. Så hvorfor enda en bok? Det kan dere virkelig spørre. Og jeg skal forsøke å svare. Ja, utgangspunktet altså engasjementet. Engasjementet i Spania som varte helt til 1950-årene. Så hadde vi en Spania-komité i Norge som sto på kravet og før hver 1. mai skrev store transparanger og var ivrig for Spania og hadde møter med stortingsrepresentanter i Spania. Ja, etterdønninger av den spanske borgerkrigen. Og det som skjedde var altså et veldig engasjement. Hvordan skjedde dette engasjementet? Den spanske borgerkrigen var jo på mange måter en god sak for venstresiden. En god sak i den forstand at det var en lovlig valgt regjering. På grunnlag av en partikonstellasjon som het Folkefronten, den kalte seg Folkefronten i hvert fall. Noen rynket på brynet og sa det en merkelig folkelig eller front, men shit, det het Folkefronten. Den dannet regjering. Og så gikk generalene mot regjeringen og reiste altså en borgerkrig, en opinion, mot den lovlig valgte, kan vi si, partipolitisk parlamentariske regjering. Og denne borgerkrigen varte altså ikke tilbake over på en sommer, som man kanskje trodde, at det skulle være lett sagt, mente en general, å sveipe unna disse politikere. Nei, folk var jo helt enige med dem. Så det tok altså 3 år for generalene å nedkjempe det sivile styret. Og dere kan jo alle forstå at vi i Norge var jo stort sett på parti med regjeringen. Selvfølgelig var vi det. Selvfølgelig var spanske generaler og den slags type, de var ikke veldig velansett hos oss. De hadde masse stjerner og så veldig fine ut. Men hva var deres agenda?
Ja, deres agenda var selvfølgelig å reise et militær autoritet mot den politiske autoriteten. Det kan man si. Men under det, noe kulturelt som vi også må forstå. Vi må jo forstå, ikke sant, at dette ikke var over på en sommer, og at generalen greide seg eller ikke greide seg, og politikeren greide seg eller ikke greide seg, at det hele gikk fort. Nei, dette var dypt, veldig dypt. Og generalene og kirken og godseierne og storbønder, om du vil, fabrikkerne, de kjempet for det tradisjonelle Spania. Ja, hva er det tradisjonelle Spania? Derom var det selvfølgelig masse diskusjoner den gang, akkurat som det er for så vidt en dag i dag. Men de kjempet altså for det tradisjonelle, det kristne Spania. De andre, sentrum, venstre, de kjempet for demokrati, menneskerettigheter kanskje, for modernitet, for liberalisme, noen også for marxisme. Alt det som de andre så som importert og uspansk. Og disse uspanske, de så på de generalene som, ja, de representerte fortiden Spania. Nåtiden Spania, det er også. Så det var en krig selvfølgelig mot det tradisjonelle kontra det moderne Spania og fortid mot fremtid. I tillegg til selvfølgelig en forferdelig krig mot menneskene. Det var kompliserte saker dette her. Komplisert ved det at det var en revolusjon som foregikk rundt omkring i spanske byer, og særlig distrikter og landsbyer, i 1936, og i hvert fall de fikk ut i 37. De ble jo fri fra den sentrale regjeringen i Madrid. Ja. De kunne bestemme selv. Da jagte de vekk sine embedsmenn, og innsatte kommittéer. Kommittéer for forsvar, kommittéer for vann, kommittéer for kommittéer, ja, dere skjønner. Altså et folkestyre rundt omkring. Og de sa at de drev en revolusjon. Og den revolusjonen, den spanske revolusjonen, hadde sine tilhengere selvfølgelig over hele Europa, av folk som gjerne så at fortiden ble sveipet ut av bildet. Så var det selvfølgelig de som var for liberale og for et slags sentrum, de som ønsket et folkestyre, et demokratisk Spania, en respekt for en folkvalgt regjering. Og generalen og disse militære, de representerte jo selvfølgelig en fortid, og jeg behøver ikke minne dere om, det går jo mange hundre år tilbake, da Spania var jo en stor makt i hele verden, og var kjent over hele verden. Og generalene var ikke bare pompøse og sånn, de var selvfølgelig representert en 400 år gammel makt. Også kirken selvfølgelig. Spanier gikk for å være meget religiøse, ja, katolikker selvfølgelig. Det var fordi den protestantiske revolusjonen hadde jo ikke nådd Sør-Europa. Så de sto på den tradisjonelle kirken. Men spanierne var veldig religiøse. De spanske biskopper var, når det var kirkemøter og den slags, og det var det jo innimellom, så var de alltid strenge. Holdt på kravene. Noen mente at paven kanskje skulle ikke ha så mye makt. Og jo da, sa de spanierne. Den spanske kirken, de spanske klosser, de spanske menigheter, de var av alle sett på som svært kristne, svært, svært, langt til høyre da, for å si det politisk. Og dette selvfølgelig i et land hvor det var alminnelig verneplikt, det vil si at soldatene var utskrevne borgere, sånn som vi kjenner dem, men de sto under lederskap av et offiserskorps av generaler som altså hadde en lang historie. Av dette forstår dere at bildet var svært komplisert. Var det egentlig komplisert for nordmenn? Ja, da
Borgerkrigen brøt ut i sommeren 1936, så sto det i avisen. Hva skjer egentlig i Spania? Ja, hva skjedde egentlig? Det var en mobilisering, voldsom mobilisering, selvfølgelig, for medlemmer, for kirken, for revolusjon, for landsbyen, for regjeringen fremfor alt. Og dette kokte seg sammen i en suppe som det tok tid før, skal vi si, norsk presse, som var den dominerende opinionskanal den gang, fant ut av. Men det gikk ikke lang tid før det viste seg at de politiske partier og deres presse, særlig, falt ned på bestemte posisjoner. Sosialistene i Dagsavisen, eller Arbeiderbladet som det heter, anført av det norske Arbeiderpartiet, de var selvfølgelig for folkestyret, naturligvis var de for folkestyret, og de hadde stor sympati, særlig for jordreformer og for reformer i helsestell og ikke minst i undervisningsstell. Sånne ting som Venstrefløyen stadig er ivrig for. På den andre siden selvfølgelig, Høyre, et politisk parti som i Norge da, så med uro på at Arbeiderpartiet rykket frem. Valget 33 hadde jo gitt en meget stor gruppe av Arbeiderpartiet-representanter på Stortinget. Og nå studet de valg 1936, omtrent samtidig med at borgerkrigen bøt ut. Og hva betydde dette? Hva betydde det for eksempel at Arbeiderpartiet og Arbeiderpartiets aviser var så veldig for republikken, for regjeringen, og så veldig mot de militære. Hadde det noe med deres politiske gangsyn å gjøre? Ja, selvfølgelig hadde det å gjøre med det. Slik at borgerpressen, høyrepressens, Aftenposten, mente noe helt annet om borgerkrigen enn Arbeiderbladet. Midt om blærum sto selvfølgelig liberale aviser av typen Stavanger Aftenblad, Dagbladet og så videre. De var for folkestyret. Ja, det var de. De var mot generalet. Ja, det var de. Men fornuftige reformer. Og så sa de hele tiden, gudskjelov at dette ikke er Norge. Og hva mente de med det? De mente selvfølgelig at her i vår krok av verden har vi så mye likheten når det gjelder formuer og inntekter, og fremfor alt har vi respekt for partiene, og vi har respekt for lov og orden, så det blir ikke som i Spania. Men da vi innførte parlamentarisk styre i Norge i 1880-årene, så var det slutt med at regjeringen skulle være pekt ut av kongen og være kongens personlige rådgiver. Nei, nå skulle de være politikere av og utpekt av Stortinget. Sommeren 1884 var det veldig spennende om det etablerte Norge, det som ble Høyre altså, ville godta et folkestyre eller ikke. Og det var tilløp til snakk om rifleringer. Hva betyr det? Skyte. Gevær. Så denne, kan vi si, det var ikke så selvsagt at dette skulle gjelde i Spania, for det var ikke så selvsagt at det skulle gjelde i Norge 50 år før. Overgangen fra et tradisjonelt embedsverk, kongestyre, kirke og så videre, til da et eller annet moderne partier, massebevegelser som mener noe, som krever noe, som er av fornuftig nivå, sånn. Det ble en veldig konfrontasjon. Og du kan vel si at vi i Norge og vår del av verden i Nord-Europa hadde gått disse konfrontasjonene igjennom, slik at vi var kommet ut på den siden, at det så nok så klart ut. Sånn var det ikke i Spania. Så er det stormaktene. Og det kompliserte jo saken.
For en ting hva du og jeg og våre foreldre og besteforeldre måtte mene om det, var det rart sett med avisen sin og sa at det sår kanskje noe i Dagbladet i dag. Eller Nei, det var jo bare et lite ekko. Ekko, der kommer det ordet. Et lite ekko av en stor verden, av en stor bevegelse. For den spanske borgerkrig mobiliserte jo globalt noen svære krefter som var slik at vi kunne nesten puste ganske kort i den anledningen. For det første, så hadde vi demokratiene da. England som det ledende land, liberalt, ja, demokratisk, ja. Hva gjorde de? De innkalte til en internasjonal kommitté og sa vi blander oss ikke inn i den spanske borgerkrigen. Vi selger ikke våpen til noen av sidene. Vi gjør embargo gjeldende både overfor regjeringen i Madrid og for generalene i Nord-Spania. Og denne ikke-intervensjonspolitikken, ledet av Storbritannia, ble da den dominerende vesteuropeiske posisjonen. Og kan dere forstå at den norske regjeringen sluttet seg til? Det satt jo utenriksminister Halvdan Koht reiste til London og satte sitt, på Norges vegne sin signatur under løftet om at vi ikke skulle intervenere overhovedet. Ikke selge noen av partene, selvfølgelig ikke våpen, ikke sprengstoff og ikke varer som kunne spille noen rolle for deres krig, men ikke med en intervensjon på alle sider. Ja. Det var liksom en posisjon. Ja, den kunne diskuteres, men den var der. Så var det en annen posisjon, og det var Tyskland og Italia. Og denne generalen som var sjefen for de spanske generalene, Franco, de representerte jo noe nytt. Og hva var dette nye? Ja, det visste man ikke i 1935. Men i 1936 så ble det tydeligere og tydeligere at det var en internasjonal fascisme som støttet da generalene i Spania. Så Tyskland sendte våpen. Unnskyld, var det ikke europeisk overbetunnsbargo? Nei da, ikke for diktaturer selvfølgelig. De kom seg alltid unna. Italia sendte masse våpen og soldater til Spania på Francos side. Og Franco selv solidariserte seg med Hitler og Mussolini, slik at de tre diktatorene på fascistisk side representerte et internasjonalt spill som man kunne være for eller imot. Dere synes dette var komplisert? Åh, nei da. Nå kommer det virkelig komplisert. Det var jo en makt som hadde vist arbeiderne veien. Det var Sovjetunionen ved revolusjonen i 1917. Og alle arbeiderpartier i hele verden var jo full av beundring over bolsjevikene. Nå var det en viss maktkamp, og hva mente de, og så videre. Og hva mente nå etterfølgeren Josef Stalin, som var den sterke mannen i sentralkomiteen i det sovjetiske kommunistpartiet, hva mente han om borgerkrigen i Spania? Jo takk. Han sendte gjerne generaler og fly, kanskje, og rådgivere og hjelp til på regjeringens side. Ja, men var han liberal da, sånn som regjeringen var? Ja, merkelig nok så var han det. I 1936 så skjedde det nettopp en strømkantring i verdenskommunismen bort fra en konfronterende linje hvor det gjaldt å brennmerke alle andre, og særlig de sosialdemokrater. De var så udugelige, hadde vist seg både i Tyskland og andre land, helt udugelige. Så den internasjonale kommunismen gikk over på en folkefronttaktikk, hvor det gjaldt å støtte om nødvendig borgerlige demokratier. Fordi et borgerlig demokrati i Spania, som i andre land, sto opp mot fascismen. Og fascismen var jo en krigsfare sett fra Sovjetunionen.
Så der har vi tre veldig forskjellige parter. Og dere kan jo tenke dere vanlige nordmenn. Ja, vår forsamling her, alle meninger, noen liberale, noen pansiste, noen blablabla. Jeg aner ikke hva det men hva var våre foreldre? Jo, de kunne altså så å si velge mellom veldig store ideologier. Ideologier om kommunisme på en eller annen måte, demokrati på en eller annen måte, militærstyre, militær orden, autoritet, ja, selvfølgelig, på en eller annen måte, og så ny fascisme, altså en underbyggelse av en høyre radikal bevegelse med masse tilslutning fra mennesker, og den fascismen var jo en høyre radikal bevegelse med et nytt innhold, og ble betraktet i 1930-årene som en ny truende kraft. Så dere kan forstå, det var mye å velge mellom. Og de som forsto seg på Spania visste at å ja, men nå er vi bare, dette er bare overflaten. I virkeligheten er de, ja, de er forskjellige fra oss. De holder på masochisme, de støtter regional enighet, de er for medheten på et bestemt måte, de har sin militære tradisjon, og de har fremfor alt en lang tradisjon av kolonialisme i mange verdensdeler. Så å forstå Spania, er selvfølgelig veldig vanskelig. Og de som skrev i norske aviser og sa at dette er så vanskelig at vi kan nesten ikke forstå det, de var der, men de ble ikke hørt. For folk flest, du og jeg og våre foreldre, ble engasjert av dette. De fleste ble altså engasjert på regjeringens, republikkens side. Men det var også dem som kjempet for Franco. Unge menn reiste, eller ville reise ut og slåss for Franco for fascismen. Så var det altså dette med denne underskriften borti London da. Vi hadde forpliktet oss, ikke bare til å la være å sende, kan vi si, våpen, det vi kunne jo si til Kongsbergs våpenfabrikk og sånt, og at de ikke skulle selge. Men vi forpliktet oss til en form for nøytralitet som gikk mye videre. Forbud mot å melde seg til militær virksomhet i Spania. Det var forbudt i Norge. Det var forbudt å verve seg til militær virksomhet i andre land. Det er en gammel forbud som står i straffeloven uten regjeringsgodkjennelse. Altså. Men nå fikk vi til og med innført forbud mot å reise til Spania i den hensikt å delta i den borgerkrigen på den ene eller andre siden. Det var forbudt, ja. Hva gjorde man med et forbud? Man omgikk det, selvfølgelig. Det dannet seg svære kontorer for verving av internasjonale styrker for unge nordmenn til å reise til Spania. De fikk billett, kanskje, i hvert fall fikk de penger og litt viskende beskjed om hvilken ruter som var lure å ta. Slik at alt i alt så kom vel 250 nordmenn til å reise til Spania. De fleste da for å kjempe for regjeringen med våpen i hånd. Altså, det var bare å være for. Og nei da, de ble satt rett inn i kompanier for å være en militær kraft. Og noen som takk for Franco, og de 250 frivillige som meldte seg, som det heter, de var altså ikke sånn som regjeringen ville, for regjeringen ønsket nøytralitet og håndhevelse av forbud. Og så kan dere spørre, hva gjorde regjeringen for å komme dette til livs? All den stund det var et politisk engasjement for dette, selvfølgelig også.
unge arbeidere meldte seg, og arbeidsløse, og ja, og mange mennesker og hovedet, meldte seg til virksomhet i Spania ut fra en idealistisk politisk motivering, og så skulle det være forbudt. Ja, det ble forbudt i den forstand av politiet i flere politidistrikter raidet da slike sentraler som sto for verving, og det ble forbudt å verve, og de som faktisk drev verving fikk straff for det. Hva med de som reiste? Jo, de som reiste, reiste ulovlig. Det var vanskelig å få tak på dem, men selvfølgelig noen av dem ble forfulgt av politiet. Ikke straffeforfulgt etter straffeloven, det var bare verving som var forbudt etter straffeloven, men å reise til Spania for å delta var simpelthen ikke lov etter utlendingsloven. Så de fikk ikke stempel i passet, de fikk forbud, og politiet forfulgte dem. Og da Gestapo kom til Norge i april 1940, så var de jo veldig interessert i de nordmenn som kom hjem fra Spania. Så de skjøv på den norske politiet og sa at ikke bare dere som har vervet, også dere som har reist, må straffe på følges. Vel, det hvor mange som faktisk ble straffepult, det er litt uklart, men noen ble helt klart fikk en straff. Ja, i den boka prøver vi da å finne hvordan dette engasjerte mennesket. Og det engasjerte mennesket selvfølgelig først og fremst gjennom avisene. Avisene som talerør for politiske ideologier og partier spilte en veldig rolle, slik at det sto én ting om, kan vi si, regjeringens fremrykking og skjebne i den ene avisen, og noe helt annet i den andre avisen. Der sto det om generalene som rykket frem. Vi har foretatt en liten undersøkelse av hvor forskjellige var Aftenposten og Arbeiderbladet i henseende til militær dekning av operasjonene. Og vi har kommet frem til at det beste kraftige uttrykk for dette er bevegelsesverb. Altså, gikk de fremover? Gikk de tilbake? Gikk de litt nølende om den? Eller med triumf? Altså, alle mulige karakteristikker for bevegelser er, kan vi si, i visse måneder og visse aviser undersøkt, og det viser seg veldig tydelig at avisen til høyre, anført Aftenposten, mente altså at de militære, deres framrykking var vellykket. Jaha. De andre mente at regjeringens framrykking var vellykket. Og så var det uttrykket framrykking da, om det kan bety det ene og det andre, og det har vi forsøkt å gå inn i språklig, slik at, skal vi si, fasit er at når det gjelder dekning av militær, så komplisert militær situasjon, så er det bevegelsesverbene, uttrykket for hvordan dette faktisk foregår, det er veldig viktig og avgjørende for viktig. Så var det selvfølgelig de som engasjerte seg. Det var de som engasjerte seg militært, det har jeg snakket om. Men så var det mange som engasjerte seg i komitergrupper. Spania-komiteer. Det ble stiftet nesten 200 Spania-komiteer rundt omkring i hele landet. Hvor folk med forskjellige meninger, men ikke de, ikke generalenes meninger da, men sentrum, venstre, flokket seg om møter, holdt hvor bøssene gikk rundt, hvor man kunne gi penger til å hjelpe Spania. Ikke hjelpe dem militært, for denne militære, skal vi si, forbudet mot å delta militært i borgerkrigen, holdt disse komiteene seg unna. Men det var jo humanitær hjelp i massevis. Slik at det å komme på møter, høre på vår foredrag, klinge med bøsser, grave i lommene, få pengene til å klinge, det betydde noe, og det engasjerte veldig mange.
vi har i denne boka gjort for første gang, gjort en undersøkelse av de fleste møtene som blir holdt i de fleste komiteene i disse 1000 dagene. Og det viser seg da at det er en stigende tendens til at folk som har vært i Spania og kjempet for Spania og kommet hjem uten å få bot av politiet og kommet hjem, de opererer som foredragsholder i Spania-komiteene. Vi ville høre på folks egen erfaring og hvordan det egentlig hadde vært. Og da var vi ikke så nøye på om de hadde deltatt militært eller ikke. Kanskje vi til og med syntes at det var en fordel. For det var et underliggende engasjement, selvfølgelig et fordel for regjeringen, som ikke bare var humanitært og klinkeren med bøsser, men det var et ønske om at regjeringen skulle vinne, selvfølgelig. Demokrati og folkestyre skulle vinne, og generalen. De kunne tape. Dette går fram i det som skjedde på disse møtene. Foredraget, selvfølgelig. Også diktopplesninger. Ja, dikt. Selvfølgelig. Altså norske poeter, fra Arne Påske Aasen til Arnulf Øverland, skrev jo Spania-dikt i masser. Gunnar Andersen skrev 2-3 Spania-dikt, og de ble deklamert veldig flott, selvfølgelig, på møtene. Og jeg behøver ikke si dere, de har sagt navnene, at det selvfølgelig var til fordel for regjeringen. Og de var, kan vi si, Arnulf Øverland og co., de var ikke nådige når det gjaldt generalene. Og Arnulf Øverland var en kjent ironiker. Han var selvfølgelig meget ironisk over den norske regjering som ville ikke tillate folk å reise og kjempe. Så vi har undersøkt diktene, og så er det romanene da, selvfølgelig. Ja, romaner om Spania, vel, ikke så mange, men den mest kjente var jo Nordahl Grieg. Og hans bok om den spanske borgerkrig foregår halvparten i Spania, halvparten rundt omkring ellers i verden. Moskva, London, alle, mange steder, teaterkaféen, Oslo, alle steder er trukket inn. Men det er en skildring av livet til fronten, og som frontsoldat i denne borgerkrigen, som er veldig god, veldig god. Og det interessante er at en så engasjert en mann som Nordahl Grieg var på, ja, på venstrefløy, da, han var tilhenger av Stalin og kommunisme og alt mulig sånt, men når han skildret hvordan kulen fløy gjennom luften, og angsten for bombeflyene som strøk over takene, og skrekken ved de som søkte ly for granatene, det er jo helt likt det han skrev, og det som ble skrevet av Per Iversund på venstrefløy, unnskyld, på høyre, for de mente jo hver sin ting om borgerkrigens utfall, men en krig er en krig. Slik at skildringen av disse tingene jeg nevnte, de er svært likt. Ja. Litt grann til. Litt til. De hjemvendte. Hva skal vi gjøre med dem? Det ble sagt i norske aviser. Her kommer 200 unge, kampklare kommunister hjem fra Spania. De har våpentrening, de har kastet håndgranater, de har vært med på grusomme ting. Stakkars Norge. Stakkars Norge var noen som mente at dette ble en dynamikk. Vi fikk et element av voldelig kommunisme inn i det norske politiske system som tonte ille for fortsettelsen. Ja, det kan man si, men hva ble fortsettelsen? Jo, det ble jo verdenskrigen. Det ble tyskerne som kom til Norge. Og de Spania-gruppene, ledet av Osvald Sunde, transformerte seg fra å være frivillige soldater mot Franco til å bli
frivillige hjemmefrontkjempere, motstandskjempere mot Gestapo i Norge. Og den kommunistiske motstandsbevegelsen kan føres navn for navn tilbake til Spania-erfaringer. Slik at de 200 hjemkomne fremmedkrigere da, som kom med erfaring fra Spania, som man var så redd for, eller kunne være redd for, hvis man mente, de satses altså ble en fraksjon i den norske motstandskampen, som alle etterpå med tiden kommet til at det, den kommunistiske delen av motstandskampen var jo veldig effektiv og veldig sentral for utvikling av en norsk motstand. Og hvis dere spør hvem kunne for eksempel likvidere farlige nazister? Kunne du? Nei, hvordan likvidere? Hva gjorde man? Volvebergruppen, de spanske frivillige, de kunne likvidere. De kunne stikke med stilett og de kunne røve banker. De kunne kjøre lastbiler gjennom kulere regn. De kunne alt det som motstandsbevegelsen selvfølgelig til syvende og sist var avhengig av at noen kunne. Og det hadde de altså lært i Spania. Til slutt bare dette. Man kan lure på hva i all verden Francos diktatur kom til å bety. Det betydde jo veldig mye for mobiliseringen 1. mai og sånn i 1950-årene. Men ja, man kan også se av Quislings papir at han, Vidkun Quisling, studerte Franco veldig nøye i 1941-42. For da sto han selv på linje til å bli statsminister i Norge, og da måtte han løse et veldig vanskelig problem, nemlig forholdet mellom partimakten, det ene tillatte partiet, et partisystemet på den ene siden, på den andre siden, den tradisjonelle øvrighet i landet. Og på den tredje tiden, forholdet mellom partiet og militærstellet. Alt dette måtte løses, og det kan man si var ikke noe de fleste hadde interesse av, men en mann satt her på Gimle og var veldig interessert i hvordan det spanske ettpartisystemet var organisert under forutsetning at det var en leder, en caudillo, en fyrer, en fører, en ministerpresident. Og hva var den, hva var det med ham? Han var aldri på valg. Nei. Hitler var ikke på valg. Ingen var på valg. For det var en naturlig autoritet. Fascismen representerte en naturlig autoritet. Den var motstander av alle typer valg og utnevning og kommittéer og partier og den slags ting som vi synes er helt naturlig. Det var de helt imot. Det skulle være en naturlig fører, slik som i Spania. Og det ble det der. Ja, en stund var det jo også her, men ikke så veldig lenge. Nå tror jeg at jeg har snakket lenge nok. Ja. Ja. Jo, jeg går rundt her. Ja. Ja, vi har noen spørsmål. Nå kan du bare sitte. Tusen takk skal du ha. Slik er det når man har snakket noen ganger i sitt liv. Da kan man stå rett opp og ned uten PowerPoint og snakke og ha forsamlingen i sin hulehånd. Så tusen takk skal du ha. Vi tar spørsmål og kommentarer nå. Nå var det en som meldte seg bak der. Du må vente på mikrofon, Monica eller Maria. Der, og så var det der og der. Ja, her er det overalt. Jeg ser minst fem hender. Flott.
Og da spillereglene slik at du sier hva du heter, selv om vi har studert historie sammen, Jan-Erik, så må du si hvem du Må ta den inntil haka. Derfor jeg begynner med at jeg heter Jan-Erik Smilden og journalist og historiker. Jeg tok jo en master etter hvert, og da litt senere enn andre. Ja. Men vi på kolokkevis sammen. Ja. Spørsmål til Hans Fredrik. Vi har begge jobbet, jeg jobber jo fremdeles litt, i en avis som fostret Lise Lindbekk. Som da var ganske banebrytende når det gjaldt ikke minst kvinnelige krigskorrespondenter. Samtidig også en agitator, så man kan diskutere hvor mye var agitator og mye var journalist. Men det jeg lurer på i disse studiene som dere, du og Bernt, og en tredjemann som ikke her, gjennom, som dere har holdt på med, har dere funnet særlig tegn på at hennes og Gerda Greps i første rekke, men også Nordahl Griegs journalistikk, at det også da slo ned i Norge som et virkemiddel for støtte til republikken? Ja, det har vi funnet, og både de to kvinnene du nevner har jo betydd mye for utviklingen av norsk journalistikk. Og skildringen av livet i en bombet by, og hva det egentlig betyr når du ikke får meldt til barna dine, og hva det betyr at skolen ikke lenger kan holde åpent, det kvinnelige journalisters store fortjeneste at det sto i norske aviser veldig gode skildringer av dette. Og så var det det at, ja, de var partiske da. Ja, i noen grad. I din avis, min avis også, så var det en Ragnar Wold som anmeldte Gerda Greps bok om bataljon Telemann og sa hun er jo kommunist, hun forherliger Wold. Og det var selvfølgelig et vanskelig tema. Vi har gått igjennom de forskjellige korrespondentene, deres brev hjem, slik det kommet publisert. Mange gode bøker om dem, og det viser seg da at det var visse ting man ikke sa. Ja, altså det var visse ting man ikke sa hvis man var for regjeringen. Da kunne man ikke si at regjeringens forsøk på frambrytning i den og den fronten i går var jammelig dårlig. Nei, da måtte man si det var veldig likt. Ja, dere skjønner altså at krigsjournalistikk er å ta side. Og i dette tilfellet er det altså korrespondenter og journalister som tar side og delvis sier det. Og så kan man jo selvfølgelig studere om de faktisk da var kyndige i retning av å si hovedsak. Og det er jo en del av, kan vi si, logikken i boka. Det er å gå etter alle mulige standpunkter. Var de saklige, eller tok de hensyn til reciprokaliteten, altså den andre part? Og, skal vi si, gikk deres virkelighetsbilde løs på den virkelighet som de så den under forutsetning at de var overvåket av andre som begjærlig grep dem i feil. Så hele tiden foregikk journalistikken i et vanskelig skyggespill mellom det å være engasjert og det å rapportere. Men da kan jeg bare avslutte med å si at hverdagsrapportene er veldig gode. Da var det er fire hender, det var det på, ja, du var en før deg, men må dere rekke opp hånden igjen her? Nå skal vi jo rett og slett la deg få den der, tror jeg, når du så nærme den mikrofonen, og så har vi på... Ja vel, det greit. Var det egentlig deg? Ok. Nei. Vær så god, ordet er ditt. Vi må nesten... Vær så god. Jeg heter Bente Lindbekk, og jeg er... Du må nesten snakke inn i mikrofonen. Han på nær haka. Nær haka. Jeg heter Bente Lindbekk, og er niese av Lise Lindbekk. Og det som kommer frem i boken i forhold til Lises ståsted, det er at, at hennes ståsted er... Hun har alltid åpent om sitt ståsted, og det blir veldig mye diskusjon hvorvidt hun var kommunist... Og, men hun hadde ingen hemmeligholdelse i forhold til sitt ståsted, og det er veldig godt skrevet om i bataljon Telemann.
slik at det skulle være klarere, fordi at det er liksom et gufs av 50 år av dette her, med kommunismen og så videre. Det som er interessant er at bataljon Telemann skal nå oversettes til spansk. Ja. Flott, da er det første rad. Hvis du gir fra deg den mikrofonen front for, så går vi på bakste rad etterpå. Vær så god. Ja, takk. Jeg heter Stein Meier, og jeg kan ikke si det samme som den første spørsmålstilleren her om kolokkiet, men jeg har vært på tur til Murmansk sammen med Guri en gang. Så det jeg ville spørre om, det kan vel ikke være så greit for de som var, skal vi si, frontkjempere i Spania på kommunistsiden. Fordi at samtidig foregikk det jo Moskva-prosesser, så Stalin var ikke noen liberal type den gangen egentlig. Det er det ene og det andre. Da 9. april kom, så var jo egentlig da Hitler og Stalin egentlig kommet ganske godt overens. Det tok jo et år til før Sovjet kom inn på motsatt side. Nei, det var ikke greit. Det var akkurat som du sier, det var mange hensyn å ta. Selvfølgelig, ja. Vær så god. Harald Hegg, jeg har et spørsmål til Hans Fredrik her, vedrørende de som kjempet på Frankos side. Og jeg har hørt noen rykter om at Max Manus skal være en av de. Kan du si noe om det? Ikke bereft. Nei, han var engasjert i Finland. Det og derfor kan det være en forveksling, men i Spania, nei. Så dere er helt sikre på det, eller dere vet ikke? Jeg må jo si at vi vet ikke navnene og identiteten til alle som var på noen av sidene. Og de som var på Franco-siden kjenner vi identiteten og fødselsår og adresser og adresser til 7-8 stykker. Av dem all, ikke Max Manus, og han er heller ikke nevnt i materialet. Så jeg må foreløpig si at jeg anser som svært usannsynlig at du har rett i det ryktet du sier, men i prinsippet vet vi enda ikke. Da går mikrofonen til. Ja, det går mikrofonen der, og så har vi en. Ja, Tore Hegg heter jeg. Hvordan forholdt den norske handelsflåten seg under den spanske borgerkrigen? Og spørsmål nummer to, det var jo også slik at mange dro rett fra Spania til vinterkrigen i Finland. Det startet jo da på høsten 39. Ja, på den ene eller den andre siden, noen av de som hadde vært engasjert i Spania ble engasjert i vinterkrigen på kusinens siden. Ja, skjønner du? Ikke på den finske regjeringens side. Men det var jo det ene året som ble referert til, da kommunister og fascister var venner. Ja. Det var komplisert i bildet, men det ble etter hvert klare. Ja, så var det handelsflåten. Det var en stor og viktig sak. Det er den eneste gang, tror jeg, at den norske regjeringen har alvorlig hatt planer om å sende et krigsskip for å støtte norske handelsflåte fartøyer som lovlig gikk til Spania. Ulovlig var det selvfølgelig om de hadde embargo eller militære. Det var ikke lov. Men om de nå kom med trelass kanskje, jeg vet ikke, noe sånt, noe uskyldig, så ble de av og til utsatt for berier og kom veldig kompliserte situasjoner utenfor kysten, både fra nord, altså Franco-siden sett og fra regjeringens side sett. Og regjeringen planla å sende en krysser nedover, Olav Tryggvason heter den, men det strandet i Stortinget fordi man regnet med at hvis Norge sendte et krigsskip for å beskytte sine lovlige handelsfartøy, så ville det krigsskipet komme i skuddlinjen og
1, 2, 3, ville vi vært involvert i den krigen. Så partiene passet på at det ikke ble noe. Takk skal du ha. Da var du mikrofonen her. Vær så god. Jeg Tone Immerslund. Og du nevnte min far, Pierre Immerslund, ja. Som har skrevet fra spanske borgerkrigen. I hvilken grad klarte han Du må nesten holde den nær haka di. Ja. Hold den nær haken, så går det bra. I hvilken grad klarte han å fortelle hvordan det virkelig var i, på en måte sånn som du sier at noen gjorde? Var han flink til det? Etter min mening så er Per Immerslunds bok da Hestenes og sjalet, som er delt fra Mexico, delt fra Spania, og hans artikler i tidsskriftet Ragnarok i 1938, de gir en skilling av krigen, akkurat som vi har prøvd å si, helt likt Nordahl-krig. Det er forferdelig når du blir skutt på. Når kulene skyter om ørene på deg, når flyene stryker over der du ligger, når du forsøker å komme ned i et tilfluktsrom, altså Per Immerslund, skildringen av krigen, er akkurat som Nordahl-krig, enda de sto på hver sin side. Og jeg tror at de også respekterte hverandre, i hvert fall skrev Per Immerslund anerkjennende om Nordahl-krigs skildringer fra krig. Takk skal du ha. Da passer det veldig bra at vi har Per Immerslunds biograf med oss. Vær så god. Du kan si hvem du er. Terje Embeland. Jeg har noen refleksjoner her rundt denne. Svart-hvitt, altså dere skriver jo at pressedekningen i norsk presse var veldig manikeisk. Det var liksom en sort og en hvit side. Og det var Franco, og så har dette liksom på en måte overført til erindringen om borgerkrigen som en kamp mellom to totalitære ideologier. Frankofascismen på den ene siden, kommunismen på den andre. Men i realiteten så var jo den republikanske siden, så var det en borgerkrig innen borgerkrigen også der, mellom de kommunistene, Moskva-kommunistene, stalinistene på den ene siden, sosialdemokrater og anarkister på den andre siden. Den anarkistiske fagforeningen, CNT, hadde 3 millioner medlemmer, og der var det altså en ideologisk kamp mellom en totalitær ideologi og en det mer demokratisk og en mer frihetlig form for sosialisme. Så og i hvor stor grad kommer denne nyansene frem i norsk presse? Dere skriver jo da om et tidsskrift som Ragnarok, som hadde 3000 abonnenter. Vi hadde et anarkosyndikalistisk avis som het Alarm, som hadde sine egne kilder direkte fra Spania, for mange norske anarkister og svenske anarkister hadde da vervet seg til Spania-krigen, og de gir jo et helt annet bilde enn den rene kommunistiske propaganda. Det er det ene. Denne nyanseringen, kommer den frem? Altså, hvorfor har dere ikke for eksempel da sett på Alarm? Hva de rapporterer direkte fra Spania? På den andre siden så er det Per Immerslund. Og en annen som heter Sverre Gisvold, som faktisk skrev flere skildringer i Aftenposten, som var frivillige på Franco-siden. Men det var også mer nyansert enn som så. Per Immerslund har ingen sympatisør med Franco, og særlig ikke den konservative katolisismen. Han var jo hedning og fascist, og han støttet det som heter nasjonalsyndikalistiske fløyen innenfor den fascistiske eller Franco-siden, og hadde mye stygt å si om Franco og den katolske kirke og de høyreautoritære generalene. Sånn her er altså bildet mye mer nyansert, også på den fascistiske siden, enn en uforbeholden støtte til Franco. Gisvold, han skriver også, som du påpeker at Immerslund i stor grad gjør, han skriver om brutaliseringen ved det å være soldat. Han er illusjonsløs i sin beskrivelse av å slåss for Franco. Han preges av det man kan kalle heroisk nihilisme nærmest, altså det som Ernst Jünger beskriver fra Første verdenskrig, altså en sånn kampfellesskapet er på en måte viktigere enn idealene, og det er det også Immerslund gir uttrykk for. Han har større sympati med de som er på den andre siden av fronten som han sitter og skyter mot, enn de som er hjemme i etappen, som han sier. Så det blir en slags sånn skyttegravsfellesskap på begge sider av fronten også. Så hvor mye ble dette innreflektert i den generelle offentligheten i Norge, eller ble det en sånn en manikeisk sort-hvitt deling av partene? Takk skal du ha.
Ja, Hans Fredrik? Ja, det jo strålende selvfølgelig. Vi må bare underbygge at dette var veldig komplisert. Men jeg helt, kan si, grunnlaget vil jeg jo si at hvis man studerer norsk press og tidsskrift litteratur, da så den manikeisk. Ja, det det gode mot det vonde, ja. Hvis man studerer hva spanske, britiske, franske, danske, norske historikere skrevet etterpå, så trer det fram at dette var veldig komplisert. Så la oss si at bare en enkel forklaring den gangen, det godt mot ondt. Men det var det jo ikke, fordi vår erkjennelse om disse tingene, og hvordan det faktisk foregikk, og hvordan det dynger seg på, der er rapporter og historikere fra alle byer og regioner her i Spania, begge sider, til alle sider. Ja, jo mer vi får vite, jo mer komplisert virker det hele. Og det ikke bare fordi det komplisert, men selvfølgelig fordi det mennesker med å gjøre, og mennesker, de er med hjertemarxister kanskje, men de har også sans for Jesus Kristus. Ja, noen har jo det. Og du skjønner, ikke sant? Det komplisert bilde, nettopp fordi det individer som trer fram. Det mikrofonen her, ja, og så har vi to, en der og en her. Vær så god. Takk, Turid Kongsvik. Jeg hadde foreleseren som sensor og foreleser for 35-40 år siden, tror jeg. Og jeg må konstatere at formidlingsevnen ikke svekket, snarere tvert imot. Bravo. Jeg håper jeg har like god hukommelse om 20-30 år som du har nå. Og takk for at du ikke brukte manus, og for et fantastisk engasjerende forelesning. Mitt spørsmål går på om kildematerialet dere har, om de ca. 250 frontkjemperne, tror jeg det var. Når det gjelder sosial bakgrunn, politisk bakgrunn, jeg skjønner at det var hovedsak, du nevnte arbeidere, du nevnte kommunister, men blant kommunistene for eksempel, var det intellektuelle, eller var det mer arbeiderklasse utgått? Og når det gjelder politisk tilhørighet, var det bare kommunister, eller var det noen som var demokrater, holdt jeg på å si, som var prinsipielle demokrater, republikanere kanskje, eller ja, du skjønner hvor jeg vil. Ja, jeg kan bare svare ja på, selvfølgelig var det forskjellige meninger om dette, men hovedsaken av de 200 som kjempet på regjeringens side, halvparten av dem var medlem av NKP eller NKU eller tilsvarende organisasjoner. Så var omtrent halvparten av dem var arbeidsløse, det vil si det var ikke, skal vi si, studenter da, det jo meg, det var folk som ikke var i arbeid, fordi de var oppsagt fra sine plasser. Jeg tror at litteraturen entydig i den retningen at det var, kan vi si, vanlige, radikale arbeidere som dro av gårde, og halvparten av dem hadde tro på dette som marxismen som de kjempet for, andre halvparten av den mer uklar radikal profil. Og det også veldig gode eksempler på en som var kjempet og falt i Spania, og hvis familie æret guttens omdømme etter krigen og begravet ham, laget grupper og så videre, en republikansk venstrefamilie. Ikke kommunistisk eller marxist i det hele tatt. Så, og det sier for meg at det å stå for folkestyret, det kunne man gjøre ut fra mange forskjellige posisjoner. Takk skal du ha. Vi prøver nå å... Ja da, vi har sett at dere må ta rekkefølgen her, så nå er vi 2-3 stykker og prøver å få tak på hendene, så vær så god. Aksel Elstenius, setter jeg. Tusen takk for veldig flott foredrag og interessant debatt. Kanskje litt utenom det denne boken handler om, dette spørsmålet, men vi hører at vi skal lære historien. Det jo viktig. Så jeg regner med at denne boken er skrevet litt ut fra det også. Og da tenker jeg på hvor viktig denne perioden for spanjoler i dag, og for spansk politikk i dag,
Og så tenker jeg også på, det er jo skrevet 350.000 millioner bøker om krigen, ja, altså andre verdenskrig. Hvor mange bøker og filmer og tv-serier er det gjort egentlig om den spanske borgerkrigen? Og da tenker jeg også fra spansk side. Og dette tror du vi har svaret på alle sammen. Ja. Ja, men mens du da griper, vil jeg bare minne om at jeg har ikke noe svar på dette. Selvfølgelig i Spania selv er jo dette et sår. Det kan vi forstå, ettersom det menneskene ble jo skutt, og hvis de ikke ble skutt, ble de satt i langtids konsentrasjonsleir etter krigen. Franco sier det var kjempehardt, og de som er offre for det, reiser seg nå når det omsider er dødt, at Franco skal i hvert fall ikke æres på æreskirkegården utenfor Madrid. Derfor leser vi avisene i disse dager at hans lik i forrige uke ble gravet opp og plassert på en vanlig kirkegård, fordi han skal ikke æres lenger. Men dette er jo en kontroversiell, veldig kontroversiell beslutning. Vi tror gjerne at ja, spanierne har nå blitt enige, sier man dem. Å nei da, det er de ikke. Og jeg kan bare si at jeg har lest i mange år et historikerblad. Og ja, det er med man det ene og andre selvfølgelig, men av og til kommer det plutselig opp en geiser av et indignert innlegg at min far, min onkel, min fetter, alle ble massakrert av Franco, og så skal man da ære ham. Ja, du skjønner, det er jo kjempevanskelig. Og derfor sier jo folk helt vanlig at av alle kriger er borgerkriget den verste. Og hvorfor er den det? Den slutter jo aldri. Dessverre. Ja, en tilleggsopplysning skal du få lov til, ellers du har talelisten der. Men du må ha mikrofonen der, så må du reise og snakke veldig høyt. Ja. Fra de fallende stall, som jeg sist var på for et års tid siden, hvor folk fremdeles stod sånn. Det har ikke bare vært kontroversielt, men det har sannsynligvis også ført til at det ytre og høyre partiet Vox nå har steget på meningsmålingene igjen. Og det viser veldig mye hvor viktig dette er. Vær så god. Truls Aslaksby, Henrik Huitfeldt, Schibsted arving og kommende sjefsredaktør i Aftenposten, og angivelig pasifist, dro til Spania under borgerkrigen antagelig for å skrive, og skrev han i Aftenposten, og hvordan all verden hang det sammen? Det hang sammen på den måten som vi skriver om, at Huitfeldt var en av de norske journalister som rapporterte fra et borgerkrigsherret i Spania. Selvfølgelig mest fra den Franco-siden, men absolutt ikke bare. Og jeg tror at Huitfeldts reportasjer står seg veldig bra i dag, den dag i dag, og at det var hjemmeredaksjonen i Aftenposten som var ideologisk og passet på at Franco holdt man med, og regjeringen sto i gåsene. Det het De Røde. Dere kan jo tenke dere bare ordet De Røde. Bare å si det om en venstre-regjering, det er jo selvfølgelig en meningsytring som måtte sette et vondt blod. Flere spørsmål om Spania, ellers så runder vi litt av der. Ja, da får du siste kommentarspørsmål. Er det noen som, så tar vi ta en samtale etterpå. Ja, jeg heter Bernt Hagtvedt, jeg har vært med på denne boken. Når vi snakker om Spania-farernes motivasjon, så er det grunn til å minne om at det forelå fra første stund en internasjonal tanke. Vi møter den hos de tyske kommunistene. Veien til Berlin går via Madrid, og de fleste nordmenn som deltok mente de måtte kvele fascismen i Spania før den kom hjem. De opplevde dette som et preludium for verdenskrigen, den kommende titanenes sammenstøt mellom
fascisme og kommunisme, eller diktatur og demokrati. Men denne internasjonale dimensjonen tror jeg var helt avgjørende for å forklare hvorfor så mange dro til Spanien. Tar vi ikke Franco nå, så kommer han på trammen hjemme. Men også det er komplisert, og jeg nevner nå at den historikeren Lars Borgersrud har gått inn i Vollweber-organisasjonen, som var en tysk kommunistisk sabotasjeorganisasjon i 1930. De saboterte norske skip, blant annet, engelske og franske, og så videre. Saboterte med bomber i rasperommet, ut fra NKVD-styring, at det en flåte av handelsbåter, til syne at den nøytral, ville styrke Franco og true Sovjetunionen. Så Vollweber-organisasjonen, den var selvfølgelig helt hemmelig, og ja, den transformerte seg til å bli en motstandsorganisasjon i Norge under krigen, og gjorde nyttig arbeid. Men det er først nå i 1990 at, kan vi si, den sannheten om Vollweber-organisasjonen og dens virksomhet i Spania er kommet fram. Så dette er veldig komplisert. Ja. Ja, dette er jo en dialog som pågår. Altså, det er jo da i 2019 enn i Norge. Her lever jo borgerkrigen videre i diskusjonene. Men Hans Fredrik, vi skulle jo også invitere deg hit til Pålsenteret fordi du rett og slett har rundet et år, og høre, snakke litt med deg. Nå ble det mange spørsmål, men vi har en 10-15 minutter igjen. Men på vei hit snakket med Terje Embeland, en kollega her, hvilke bøker hos deg vi skattet. Både Terje og jeg opplever at noen bøker blir rappa i hyllene våre. Ja. Og jeg så at en bok som jeg så i min hylle på kontoret, jeg har kontrastnummeret, Krigen i Norge, den er veldig populær å stjele. Og så har jeg Hva er fascisme? En bitte liten paksbok, og så er det Norge mellom krigene, den er borte fra mitt kontor nå. Du har et langt forfatterskap, og en bok som jeg har brukt mye, som krigshistoriker er, dette er London, dette var jo etter at du hadde laget din doktorgrad, Hallo, hallo, noen av de mest velopplagte doktorgrader som jeg tror finnes i historie ever. Dette er London, og så en av de to Quisling-bøkene dine, som jeg fant inne på vårt bibliotek. Vi har et godt bibliotek her, og denne boken kom i fjor, Quislings nettverk. Den er på pensum for studentene som Ålesenteret har et kurs vi har på Blindern. Og så har du gitt ut denne boken her nå, Ekko, og så har du gitt ut en bok om noter, og det var to bøker i fjor. Og du er altså nå 80. Altså, hva har vært ditt prosjekt? Og hva er ditt prosjekt? Svaret er selvfølgelig, som du spør, det hele er tilfeldig. Altså, at du er mange bøker nå. Det kommer at det har vært noen bøker i arbeid, og ja, forlag har sagt nei først, og så kommer de nå i en styrt. Det er fint. Det er tilfeldig at det kommer mange. Jaha, men så er det om jeg har... Men altså, er det noe med din vei til krigen? For det har jeg hørt deg fortelle, for det var jo litt tilfeldig. Det var jo ikke helt opplagt at det var krig og okkupasjon som skulle bli ditt felt. Nei, slett ikke. Det var som redaktør av tidsskrift som het Kontrast, som ville i et nummer i 1966 se nærmere på den norske fascismen. Og vi fikk artikler om både den ene og den andre, gode artikler, men vi manglet liksom den sammenfattende helhetsartikkel. Den kom aldri. Jeg har glemt nå hvilken historiker vi ba om det, men barmhjertig har jeg glemt det, men det kom altså aldri. Så da gjorde du det selv? Da må man gjøre det selv, ja. Ja. Og så ble det den sammenfattende artikkel om norsk fascisme, og dermed om norsk høyrebevegelse og dens affinitet til fascismen. Og der er jeg blitt værende siden da. Ja.
Det står om Hans Fredrik Dahl i Norsk Biografisk Leksikon, og det er skrevet av en som bor i nærheten av Husebyen og ennå, Fredrik Engelstad. Han skriver om deg. Dahl vokste opp i en velstående borgerlig familie, men sluttet seg til den radikale fløy i studentpolitikken i slutten av 1950-årene. Og resten handler bare om hva du gjorde på venstresiden. Det er liksom din bakgrunn i en ikke veldig nøytral tekst. Men allikevel, den løfter jo fram hvordan Pax på mange, mange måter ble et fotfeste for deg. Og det er jo, hvis du ser tilbake, Hans Fredrik, på Pax forlag, hva det betydde. Vi er nok mange som har disse små, tynne bøkene, hvis du ser på dem i dag. Det var jo en revolusjon, disse små Pax-bøkene. Kan du øyne du og dere som var pionere i Pax, hva dere holdt på med? For det var jo en revolusjon i forlagsverdenen og i den politiske debatten. Ja, ja og nei. Altså, ja i betydningen at fagene var under debatt. Sosialøkonomi, historie, statsvitenskap, sosiologi, alt medisin vil jeg ikke snakke om, psykiatri, absolutt, alt dette kunne diskuteres. Og det diskuterte vi i bøker. Dere forstår det at vi hadde nytt perspektiv på psykiatri, nytt perspektiv på økonomisk historie, nytt perspektiv på historien, og så videre. Hva betydde det? Jo, det betydde at de gamle grunnleggende fagene, de var under, kan vi si, under angrep fra nye data, nye perspektiver, nye synspunkter, og det speiler seg da i et forlag som Pax, som tok mål av seg til å ut i viften av nytt perspektiv på faglige retninger. Men det var hva vi ville. En helt annen ting var at dette ble bøker, og ikke bare var de som sier bøker utgitt på en dødskrik, men de ble jo etterpurt også. Hva var skyldes det? Jo, samtidig med at vi, skal vi si, omdefinerte fagene på den måten, så fikk vi i Norge en utdanningseksplosjon. Og vi var ikke veldig enige i det. Jeg husker at distriktshøyskoler var vi visst motstandere av. Vi var tilhengere av universiteter og sånn. Litt konservative. Men selvfølgelig, de mobiliserte jo massevis av nye studenter, ny ungdom som kom og skulle lese plutselig psykiatri, sosialøkonomi, historie og så videre. Slik at våre bøker, som kanskje var dannet ut fra en faglig, vitenskapelig grunnsyn, det fikk en stor gjennomslagskraft i et helt nytt utdanningssystem, nemlig den forandring av det norske samfunn som gikk fra de 2000 artianer til alle som går gjennom videregående skole i dag. Altså, det var jo fint å ha studentlue og være artianer og sånn i gamle dager. Ja. Men fra 1970-årene så ble det helt vanlig. Da ble det også på masseuniversitetet. Ja. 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 Og leste Pax-bøker og hadde det som pensum. Og drev med fagkritikk basert på Pax-bøker. Det husker jeg. Men det ble jo noen år av ditt liv, og så ble du såkalt, hvis man ser på omtaler av det, så ble du stipendiat til NRK, og det var det Einar Førde som fikk den gode ideen at du skulle inn på, for det ga jo deg et nytt spor, nemlig mediehistorien og medieforskningen og pressehistorien. Altså, hvem var det som fant på å gi en ung historiker mange årsverk for å skrive NRKs historie? Det var Førde? Nei. Var det ikke? Var det Postvold? Ja, nesten. Det, vil du vite det, så var det Hans Jakob Ustedt. Ja, akkurat. Han nå er kringkastingen fyller 50 år i 1975. Da må vi ha en bok. Hvem skal vi ha? Så gikk han opp på Historisk Institutt og spurte seg for. Og noen sa da at denne typen her, han var arbeidsledig og nyutdannet, og han kunne passe til det. Og helt tilfeldig så fikk jeg da jobben. Ja.
Men det ble jo skjellsettende, for at det var jo det første av mange mediehistoriske arbeid fra din side. Ja. Tenk deg det, av 1970-75 skrev jeg da NRKs historie. Det var en tid hvor radioen var, sto jo alltid på. Den var jo kjempe. Alle visste hva radio var. Men de skjønte det jo ikke. Og under lå det en komplisert og veldig interessant historie. Hvor, ja, jeg skal ikke komme denne nå, men det er vel verdt å skrive veldig mye om radio, som var tilstedeværende medium. Alle hørte på det, alle hadde en forhold til det. Det er selvfølgelig det sto på hele tiden. Men historien bak, det var veldig interessant. Ja, det var et pionerarbeid, og det er jo bare nå et par uker siden jeg var oppe på Institutt for medier og kommunikasjon på Blindern, som hedret deg. Og da kom altså norsk mediehistorie i tredje opplag, så dette er jo altså et livslangt løp. Da ved siden at du har 2. verdenskrig og okkupasjonen, så har du altså hatt presshistorien og mediehistorien. Hvor har du trivdes best da? I mediehistorien eller i krigen? Da blir jeg nødt til å si noe som jeg kanskje ikke bør si. Å være opptatt av mediene, radioen, fjernsyn, avisen, filmen, det er takknemlig på en måte. Det er takknemlig, alle kjenner det, alle er interessert, sånn veteran hvertfall, og hvis du skriver og foreleser fra Norge er engasjert om dette, så får du studenter. Det er takknemlig, det er åpne dører, altså, egentlig. Egentlig er det åpne dører. Krigen er noe helt annet. Det er produksjonsstatistikk og befolkningsstatistikk, og veldig mye tysk. Hvem kan lese tyske militære tidsskrifter? Ja, du skjønner, det er altså en ufattelig, utømmelig brønn av fakta. Fakta, fakta, fakta. Mer og mer fakta. Mer og mer. Så det å være interessert i krigen er å stige ned i en brønn som visst dype du aldri ser. Mens det å drive med medier, det er velkommet. Det hører vi på alle sammen. Ja. Nei, men du har jo, jeg må jo ta det her, og det må du bære over. Det er klart at du har jo virkelig også da vært i striden på grunn av ditt arbeid med krig og okkupasjon, og da tenker jeg spesielt på Irving-saken, hvor du i sin tid faktisk omtalte David Irving som den fremste kildekritik i nazismens historie i dag, og så har du redusert til en av de fremste. Og jeg må jo si når jeg sitter her som direktør at min forgjenger, Oddbjørn Fure, det er en sånn berømt batalje som raste i 1996-97. Og det ble en omtal av Oddbjørn Fure og Hans Fredrik Dahl. Det var et innlegg i Bergens Tidende der det het, sitat: «Den som i første rekke har grunn til å lese sist er historieprofessor Oddbjørn Fure i Bergen, opprinnelig fra Selje. Han tok i 1996-97 et grusomt og langværig oppgjør med Dahl. Det var to svært ulike personlegdomar som her tørna sammen», sitat slutt. Og så fortsetter han: «Dahl, kjølegg, arrogant, litt tilbakelent. Fure er en hardtslående kunnskapsrik mann med tydelig kroppsspråk.» Og denne debatten dukket jo opp igjen etter at du, Hans Fredrik Dahl, i juli 2001 skrev «Så feil kan man ta». Hvis du ser tilbake på den striden, hva tenker du om den? At jeg var ufølsom. Ja. Jeg skjønte ikke at jødens historie er selvfølgelig et kapittel av krigen. Det vet jo alle. Og viktig kapittel, det vet alle. Jeg hadde selv Oscar Mendelssohn som lektor på skolen. Jeg forsto jo at han var unnsluppet. Hele hans familie var utryddet, men han var det selv unnsluppet. Og jeg forsto at dette var alvor. Men hvor alvorlig det var, det forstod jeg kanskje ikke. Jeg trodde at man kunne uttale seg litt flåsete, kanskje. I hvert fall litt overflatet, sånn om hjemmefronten, for eksempel. Og så var det noen som satt bak i salen og tenkte, hele min familie er utryddet. Takket være sånn som han sitter der oppe og er litt flåsete, sånn.
Nei, man skal ta hensyn til dype følelser, og den tragedien som da jødene gjennomgikk under krigen, det tar jo aldri slutt, selvfølgelig. Og man kan bli arrogant, og man kan bli litt flåsete, men man må til syvende og sist forstå at det er eksistensielt for et menneske at dine foreldre, din onkel, din tante, din familie, alle er utryddet. Dette er det. Og forstå det samtidig som man driver med ja, sånn som vi drev her i Norge. Det å balansere disse tingene, det er ikke lett. Nå kan jeg si at det å studere norsk fascisme og norsk høyre fløy radikalisme, det disponerer jo selvfølgelig for kontroverser omkring dette, fordi det er jo opplest og vedtatt i Norge at vi gjorde det veldig bra under krigen, vi kan være stolte alle sammen. Og så kommer det en sånn fyr og sier at, å nei, er dere stolte? Nei, ja. Ja, har dere grunnlag for det? Det kan virke, skal si, litt støtende. Men når det kommer til det eksistensielle spørsmål om folks overlevelse og hele familiers overlevelse, da er det et annet. Ja, så må jeg jo si, jeg har vært noen år på banen selv, må jo si at hele bildet av 2. verdenskrig og krig og okkupasjon har jo endret seg i løpet av 30 år. Ja. Det er en helt annen fortelling som fortelles i dag. Og det tror jeg blant annet er medvirkende at dette senterets historie er faktisk 2 år til vi har eksistert i 20 år. Og det var omtrent omkring 2000 at vi fikk Jødisk museum i Oslo, og vi fikk Falstadsenteret komme opp og moderniserte seg, og arkivet. Det er en helt annen kunnskap. Det tror jeg bare må konstatere. Men det er jo fristende å spørre deg også, du har nå vært på dette feltet lenge, og hva tenker du ikke har gjort om forskningsmessig fra krig og okkupasjon? Altså, Oddbjørn Fure, der min forgjengen nevnte, han hadde jo en ganske mye sitert artikkel i krigens kjølvann, og han nevner da slavearbeidere, frontkjempere, SS-frivillige, lang rekke kollaboratører, en lang rekke, hvor det nå er kommet arbeider siden det. Men hvor tenker du at det er blanke felt? Alle felt har blanke sider. Du kan alltid tilføre noe. Ja. Har dere hørt mer? Dette er kjedelig. Ja, alle skjønner jo det. Men så er det om det noen felter har veldig mange blanke sider. Og jeg er naturligvis enig med Oddbjørn Fure i det at, kan vi si, den økonomiske historien og arbeidskraftshistorien om 2. verdenskrig er veldig viktig og underkjent. Den er kjent for så vidt som det var en heroisk del av motstandsbevegelsen å gå mot arbeidstjenesten. Ja, det i 1944 var det til og med en par ord i London Radio. Vi har hørt om London Radio, ja om at man skulle boykotte arbeidstjenesten. Ja, fint det. Ja, og det er en del av norsk motstands, kan vi si, heroiske ting. Og til og med en eksplosjon at man ødela kartoteket for arbeidstjenesten. Men hva var arbeidstjenesten? Hva var det i all verden de ville ved å innføre en, skal vi si, en organisering av all ungdom, all arbeidsfør ungdom, utenom LO og fagbevegelsen? Den skulle være arbeidsbasert, ja, hva er det, ikke sant? Og det var altså en visjon om å organisere samfunnet på en helt annen måte, og en ikke-sosialistisk måte, og danne organisasjoner og grupper av arbeidere som skulle omfatte hele folket. Det var ikke bare en eksplosjon, vellykket av arkivet, og ikke bare en vellykket del av motstandsbevegelsen. Det var en stor ting. Så jeg mener at folks historie som
brikker i, i det store spillet er underkjent. Så der er det fortsatt noe å gjøre. Men det godt vi har noe å gjøre, både som historiker allment og her på HL-senteret. Er det noen som har lyst til å stille et spørsmål til Hans Fredrik Dahl sånn på tampen, så er det lov. Hvis ikke, så skal vi snart runde av. Jeg lurer jo på en ting, og det er at jeg har jo ikke, nå sitter jo Jens B. Heierdal her på første benk og vært styreleder i Dagbladet, og han kom jo med den sjampisen der borte, så jeg bare tok den vekk så han ikke skulle få ta regien her, for det er meg som har regien. Men jeg har jo lyst til å si at, for nå har vi snakket om mest med deg som historiker, men du har jo også en lang fortid som pressemenneske og kultur, kulturredaktør. Altså, jeg har bare lyst til å spørre deg, liksom, hva har det betydd dette spennet mellom å være profesjonell pressemann og akademiker, for det har jo vært parallelle løp. Så hvis det noen som har et spørsmål, så rekk hånden, så svarer han så lenge. Akademiker, historiker. Alt kan sies på 50 linjer. 50 linjer er 2 av 4 ark. Da kan du trekke alle resonemanger, si alt du har på hjertet, si alle, men under forutsetning at du selvfølgelig økonomiserer med stil og med setningene, men alt kan sies kort og knapt. Og det er ledemotivet for at jeg synes at det arbeidet jeg har vist, samtidig med å skrive tykke bøker, det å skrive korte artikler i en avis, det skjerper virkelig, ikke bare språksamten, men også tenkningen omkring fortiden. Ja. Mm. Hvis det ikke er noe som brenner inne, så synes jeg det var flott. Alt kan sies på 50 linjer. Ja. Oh. Oi! Ja. Oh, tusen takk! Det kommer inn i øvrig nå! Tusen takk! Ja, det er en røven et eller annet sted i systemet. Jeg fant den ikke nå, men den kommer. Og så har du en sjampis fra Jens B. Seierdal også, eller et eller annet spruddel-spraddel. Takk til Hans Fredrik Dahl. Velkommen tilbake senere. Ja. Takk skal du ha.